Hallo, Force Norway her, og i dag er det en ny episode av Swear Me Force. Det er kjempelenge siden forrige episode, og ja, tenkte jeg kunne lage en. Så da starter vi. Nå har jeg fått facecam også, men jeg blir cool med XSplit, så jeg vet ikke om kvaliteten er like bra, men det er i hvert fall mye kjappere for meg å bruke XSplit. Nei, jeg sier for noe, jeg bruker facecam. Og da ser jeg at det er noen som er ferdig på farmen her, så da tar vi det. Nam, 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 nam. Sånn. Er ikke det nok til å lage et brød? Neger. Ikke rasistisk, men unnskyld. Grønning, sånn. Så da retter jeg på det. Så tar vi bare litt støff her, som ikke trenger akkurat noe. Den kan jeg gå med, men kan vi lage brød da? Nei, det er tre stykk. Så da bare tar vi det her. Og så skal jeg bare fortelle litt info og sånn. Jeg har en veldig god nyhet til dere. Det er at når jeg flytter, jeg skal flytte i april eller mai, og da får jeg nytt internett, da får jeg noe sånt som 100 download og 10 upload, og det betyr at jeg kan lage streamer, så da kommer det til å komme et par Minecraft streams og sånn. Så dere kan spille med meg hvis dere vil. Jeg kom plutselig på at det kan være litt mye lyd på. Så beklager det i starten. Episoden her tenkte vi kunne drive litt med farmen her. Er den der en creeper til her? Wow, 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 wow. Hva er klagende armor det må jeg gjøre? Og lapis får jeg ikke brukt til noe, så kan vi bare lage en lapisblokk, bare for å ha en. Sånn. Så kan jeg i hvert fall lage chest. Nei, jeg har litt i... Jeg har litt iron der, så satser på at det blir nok. I mellomtiden kan vi ta litt av den mat der, og så bare adde litt kull. Og så bare har vi den. Sånn her, bare lage litt kult. Ta-da! Nei, ja, det var ikke noe kult i det hele tatt, men får det bare være det. Du får være sammen her, du har ikke vært som en sku. Inni gir vi både like hydu, og inni gir du, samme. Da blir det mat. Så er det litt iron her nå, skal vi se hvor mange det trenger da. Akkurat nok. Så får vi nok til en sko. Eller en sko, det er jo to sko. Nei, det er det ikke. Hjelm kan vi hende at vi får nok til. Er det ikke sånn her da? Nei, det er det ikke. Det her skal vi lage. Sånn. Og så tar vi litt mat her. Sånn. Oi. Så spiser vi litt. Og i tillegg når jeg får kjappere nett, så går det kjappere å laste opp videoer også. Så det ble helt fantastisk for meg, for da kan jeg laste opp videoer mye, mye kjappere til YouTube, og ja, det blir bare mye morsommere å lage videoer. Så, ja. Da tar det maks 10 minutter å laste opp en sånn
5-6 videoer, nei, 5-6 minutt video, og det er bare helt fantastisk. En sånn 5-6 minutter video at meg nå tar sånn 45 minutter til time, det er alt for dårlig, alt for dårlig. Men jeg skjønner ikke hvorfor jeg kan streame for det, men ja. Men jeg lurer kanskje, jeg vet ikke om jeg skal slutte å lage banner, siden jeg skal ikke slutte, men jeg blir litt, ikke sånn, det er litt sånn, ikke vanskelig å lage banner, men det er så mange som spør, og det blir så mye mas noen ganger. Ja, jeg har egentlig ikke lyst til å ta betalt for banner, men det er en måte å tjene penger på, men jeg vil jo liksom egentlig bare lage gratis for dere. Så jeg håper å finne på noen, finne noen diamonds her, fant vi redstone. Egentlig så kan vi bruke den her nå. Bare bruke opp den. Nei, den funker, du må nå ka. Sånn, så bare bruker vi, nei, den her er straks ødelagt. Nei, vet du hva, nå stikker vi opp. Så lager vi en golden pickaxe. Sånn. Så da blir det facecam på alle videoene mine. Hvis den kvaliteten her er bra, så kommenter det om den kvaliteten her er grei nok for dere å se på. Så om det er helt greit for dere å se på litt dårligere kvalitet enn det det har vært, så ja. Sånn da. Da må vi grave oss når vi skal ned igjen der. Grave oss ned, eller hva skal jeg gjøre? Ødelegge noen blokk så vi kommer fram når vi skal tilbake igjen. Det gikk veldig fort å komme ned. Så jeg håper det er noen nye ting som har vokst i farmen nå. Når jeg skal ha direktesendinger, så kommer jeg til å ha det på. Da kommer jeg til å streame fra, litt fra Minecraft-serveren min, tenkte jeg. Hvis jeg har den da. Det er vel 3-4 måneder til jeg flytter. Så men jeg skal nok ha den oppe hvis den fortsetter å være så aktiv som den er nå. Det er i hvert fall 10 om dagen der. Det er helt perfekt. Jeg kommer til å ha IP-adressen til den i beskrivelsen. Da skal vi lage. Har vi noen sticks? Nei. Det hadde vi ikke. Da bare lager vi det her sånn. Lager vi en del da, vet du. Så holder det litt. Da vil vi bare gjøre sånn her. Ikke at den er så bra, men det er bare at da får vi bare brukt opp den driten. Nå stikker vi ned igjen. Nei. Her må jeg ødelegge tre for å komme frem igjen. Nei. Oi. Gold er kjempeskjapt til å ødelegge. Nei. Nå tuller du. Bruker den seg opp så kjapt. Det er ikke bra. Jeg hater den lyden når den knuser. Og jeg glemte å sette på iron. Men det tar ikke lang tid uansett, egentlig. Det er ikke bare gå der, det må inn i fort igjennom. Så jeg har allerede brukt opp den, vet du.
Det er for dårlig. Det er i hvert fall for dårlig. Nei, da må jeg stikke opp igjen da, fy faen. Sorry det der, for det der. Men jeg kunne ikke skjønne at Gold var så dårlig. Nå er det lenge siden jeg har drevet med... Jeg har brukt Gold da, men... Så tar det så lang tid å komme opp her. Altså, jeg håper at det går bra at jeg har facecamet nedi der. Eller nå så jeg bare på skjermen min selv der, siden jeg kan se meg selv i kålet, siden jeg er XSplit jeg bruker. Så, ja. Bare går vi opp her, lalalalala. Nå er vi nesten oppe. Da begynner det å bli natt også, så kan vi gå og legge oss. Så setter vi på iron greiene her. Så setter vi på iron her, sånn. Så legger vi oss. Oi, der er de bugga. Sånn, og så... Nei, det er ikke sånn... Jeg tenkte kanskje at den var ferdig når jeg stod opp, men da hadde det sikkert vært litt sånn... juks, kan man si. Nei da, nå er det mer mat. Og jeg må huske å sette igjen ned i sidesiden. Det har jeg glemt. Så er det lille vennen som vil komme og ødelegge alt da. Oi, jeg mangler bare én. Ja, ja, samme det. Redstone block da. Nei, det er ikke noe vits. Vi kan kanskje leke oss litt med redstone etter hvert også. For nå har vi ganske mye redstone, som dere ser. Så, ja, det blir sikkert litt artig å begynne å drive med det også. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har hatt på nå. Nei, det står ikke det på XSplit. Åh, ja, vi må ta XP'en. Ja, vi er level 11, ja. Såpass. Tar vi det her, så crafter vi to stykk. Nei, det gikk ikke. Det var ikke nok. Men det kanskje hadde noe, men jeg hadde ikke det. Da lager vi bare en, da. For funker det ikke, da? Da går vi ned igjen. Grunnen til at jeg lager denne serien her, eller lager denne episoden, er egentlig litt for at det er mange som ville ha det, så jeg, på den stemmegreia jeg hadde. Så det var mest stemmer på det, og da tenkte jeg, jeg fikk ikke lage den hvis det er mange som vil ha det. Jeg tenkte vi kan gå litt ved lavaen her. Siden det er litt trygt, men... Hva skal jeg si? Nei! Jeg må gjøre noe her. Nei, jeg har liksom ikke på cheats på den. Er det sånn reddiger? Nei! Hvis jeg tar slash,
Game mode. En. Og så joiner vi serveren. Så setter vi på pause så fort vi klarer. Sånn. Åpne til LAN. Bokskode på. Start LAN-verden. Og så... Sorry for det der også. Nå ble kanskje det litt sånn endret på kvaliteten og sånn, men jeg tror jeg avslutter episoden. Pass deg, lava. Jeg er farlig. La la la. Nå er det sikkert lava her en stund. Hei du. Prøv deg. Der vet du. Sorry, nå er jeg feig. Nå var jeg feig. Det vil ikke du. Jeg har alltid vært sånn, ja. Mye det var, da. Å, kom igjen, da. Nå vil jeg ha diamonds her. Diamonds! Come to me! Nei, nå... Tror jeg avslutter denne episoden her. Ja, det er ikke noe vits å vise at jeg går opp og sånn, men... Ja, jeg håper dere likte videoen. Gjerne gi en like hvis dere vil se mer, og... gjerne abonner, fordi... Setter jeg veldig, veldig stor pris på, så gjerne gjør det hvis dere ikke har gjort det. Og gjerne legge en kommentar hvis det er noe dere lurer på, eller bare har lyst til å skrive om det var bra. Hvis dere vil, for det setter jeg veldig stor pris på. Det er nesten, jeg synes det er mer morsommere å se kommentarer enn likes, så gjerne kommenter også. Det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Så ja, det var egentlig det jeg skulle vise dere, eller vise dere. Gjøre denne episoden her, så da avslutter jeg episoden, så da snakkes vi. Ha det da!